i dag så er det mandag, og jeg har nettopp tatt bussen til Kongsberg. Jeg har vært i Uvdal i helga. Det var veldig, veldig koselig. Men nå er jeg i hvert fall tilbake på hybelen, eller leiligheten. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg føler hybel høres så skittent ut. Det er sånn hybel, liksom masse hybelkaniner, jeg vet ikke. Så jeg liker egentlig å kalle det her en leilighet. Fordi det føler at det er også, siden standarden er så bra her. Så ikke hat meg for å si at det her er en leilighet. Det er ny uke, og jeg tenkte egentlig bare å ta dere med og vise en helt vanlig uke i friåret mitt, for jeg har friår nå, og det vet dere sikkert, hvis dere følger med på kanalen vår. Og egentlig bare vise hvordan det er, hva jeg gjør. Og det jeg skal gjøre nå er at jeg skal dra på Vibes, som er en frisørsalong her i Kongsberg, som er superbra. Det er de som har farget håret mitt. Og det er også de som gjør bryna mine. Eller Martine som gjør det. Jeg er superfornøyd, og nå skal jeg dit for å fikse bryna, og kanskje planlegge ny farging av håret. Jeg vet ikke helt hva jeg vil, men om jeg skal fortsette å på en måte farge den etterveksten her, eller om jeg skal drite i det egentlig. Men det tenkte jeg å snakke med Martine om. Så, dette er det jeg har på meg. Genseren er fra Naked. Jakka er fra Zara. Det her er Ribcage Bootcut fra Levi's, og så har jeg på meg svart Converse. Veske. Oh, ja. Er det under noe? Ja. Det er alt det verste. Så. Det begynte å regne. Så vi må kjappe oss hjem. Vi gikk helt bort på Kiwi. Egentlig så er det Joker som er nærbutikken vår, men der er det ikke noe hyggelig. Nei. De er veldig hyggelige på Joker, men det er bare Kiwi er liksom best. Så nå har vi handlet, og skal hjem. Se hva slags muligheter vi har, og sånne ting da, med reising. Yes. Eventuelt neste år. Så ja, vi må egentlig bare gjøre oss klare på møtet. Ja, skal vi sette det her? Vi sitter her. Nå er det kveld, og jeg har ikke vlogget noen ting i dag. Men møtet med Kilroy gikk veldig bra. Og i mellomtiden så har jeg vært på jobb. Det er egentlig det jeg har gjort hele dag. Og jeg har begynt å jobbe på The Bond... Nei, hva skal jeg si da? Og jeg har fått en ny jobb faktisk, så nå har jeg to jobber. Jeg jobber jo på Carlings fra før, og nå har jeg også begynt å jobbe på The Bond Shop, så det er sjukt gøy. Og i kveld så skal pappa sove her, og nå venter vi egentlig bare på Peter, for vi har kjøpt sjukt mye sushi. Og jeg klarer ikke å vente med å spise her. Thank you.
torsdag, og i dag har jeg fri. Det er veldig rart med sånne fridager sånn midt i uka, for jeg er ikke vant til det fra da jeg gikk på skolen, for da gjorde jeg liksom noe hver eneste dag. Da var det på en måte lørdag og søndag som var fridager, men nå får jeg plutselig både en av to fridager i uka, nå som jeg har jobbår. Og det, ja, det er viktig for meg å på en måte ikke miste rutinene mine, selv om jeg har en fridag innimellom. Så i dag så tenkte jeg at jeg skulle være produktiv her hjemme, og støvsuge og rydde, sette på noen vasker på vaskemaskinen, og vaske opp. Bare gjøre det fint her, sånn at leiligheten på en måte er på topp igjen, for da er det så mye enklere å gjøre andre ting. Så planen i dag er altså bare å være produktiv, gjøre noe Instagram-samarbeid, og svare på mail, og bare være produktiv her hjemme. Jeg har kjøretime klokka 5:30 i dag. Så da skal jeg på min tredje kjøretime, så det gleder jeg meg litt til. Det kjenner jeg at det blir veldig deilig å... Det er veldig deilig å være i gang med å ta lappen. Og jeg synes det er et veldig fint tidspunkt å gjøre det på også, i og med at jeg har friår, for det krasjet liksom ikke med fravær og sånne ting på skolen da. For å være ærlig, så har jeg på en måte ikke hatt den interessen for å ta lappen, sånn som kanskje mange andre har. Jeg var liksom ikke så veldig på, og jeg synes egentlig mest det virket skummelt å ta den. Men nå i det siste da har jeg følt at, ok, nå er jeg klar, og nå har jeg begynt å øve til å kjøre også, og jeg synes egentlig det er veldig gøy å kjøre. Så nå føler jeg liksom at det er riktig tidspunkt for det. For meg, ja, å ta den. Så, ja, Peter er faktisk på kjøretime akkurat nå, på glattkjøring. Vi har samme kjøreskole og samme kjørelærer, så det er egentlig veldig fint å på en måte kunne relatere seg til det samme på en måte. Men da tenker jeg at vi bare begynner å rydde. Kjøretimen, og så kjøpte jeg den boka her, og det er en helt vanlig skrivebok med blanke sider, og den tenkte jeg bruke til egentlig bare skrive ting som har med bilteorien å gjøre, og ting som er lurt å tenke på da. Jeg bare greier å huske bedre når jeg skriver ting, så da tenkte jeg at da vil jeg dedikere en bok til det, for det har jeg vært. Snart så kommer jeg på Kjersti, og vi skal bare gå gjennom noen mailer som vi har fått sammen. Angående noen reisegreier, og ja, det er egentlig en sånn oppdatering. Vise hva jeg skal opp i dag nå, fordi det er litt rose. Men jeg skal
på jobb snart, så jeg må finne noe jeg skal ha på meg. I dag så jobber jeg på Carlings. Jeg må ha meg noe lunsj, tror jeg. Så det må jeg jo lage. Det hadde jeg egentlig glemt at jeg måtte lage. Jeg tror jeg skal ha meg yoghurt og blåbær og granola, faktisk, i den her. Så det må jeg jo forberede. Ja, vi har skiftet sengetøy. Det så dere i stad. Da har jeg kommet inn og jeg skal lage middag. Og i dag så skal jeg lage det her. Og i stedet for å tilsette kylling, så skal jeg bruke en boks med kidneybønner som erstatning. Og ja, hakkede tomater skal jeg også ha. Så får vi se hvordan det går. Nå er jeg skikkelig sliten, og jeg skal bare ta en dusj. Jeg er fortsatt alene hjemme. Peter kommer vel snart, håper jeg. Og ja, jeg begynte med middagen. Så nå skal jeg bare koke opp den, og så tenker jeg at jeg bare tar en dusj nå.